Her kommer en ny vlogg. Del den med alle du kjenner. Print den ut og heng den på veggen din. Trykk liker og abonner på kanalen min. Liker du ikke vloggen? Så lag en enda bedre selv. Ja, lag en bedre enn selv. Lykke til med det forresten. Lykke til, lykke til. For det trenger du. Yeah. Ja, så skal vi til Lekka. Nå skal vi til Lekka. Greier, altså. Jeg gleder meg. Vi går ut døra, setter oss i bila, kjører av sted, langt av sted. Det er mørkt, det er kaldt, men vi drar overalt. For vi er familie, jeklig, hey. Og vi har det masse gøy, og nå er vi på tur igjen. Tra-la! Skamme her. Jeg er ikke lett skammet her, sånn. Nei. Thank you.
går igjen. Ja, jeg begynner faktisk å se litt glorie her nå. Ja, det er bare å forsyne seg. Nei, det skal vi inn til jul. Nå er denne blokken slutt, og det er så trist. Vi skulle så gjerne sett så mye mer. Det er så rike, vi har rike på inntrykk og vakre bilder. Profesjonen setter ikke, det er så mange fotter, men ja, vi er en tone. Nå som vloggen er over, så gleder vi oss til en ny vlog. Vi alle gleder vi oss til en ny vlog.